gutter da? Det her er en gutt, og så er det yngste er 8, ja. Og eldste er 14, tror jeg. Og disse, dette her er gullkurs da, dette her er de flinkeste elevene vi har nå. Så de skal ta lisens til jul. Ja. Ja, det er bra. Så i dag skal de ut og vite hvor de er til måneden da. Ja, det er bra. Ja, ja. Det er en 40-40 dag som er det. Ja, det er det. Den var kjempebra. Og en romansest. Nå kommer de her igjen til den, ja. Flinke til å kjøre.